Tore dratt. Han dro nettopp. Det helt fabelaktig, for det en overraskelse til oss. Ja, men har du det? Ja. Åh, så hyggelig. Har en liten pumpende overraskelse selv, kjenner du? Oi, hva det? Åh, nei, men Karsten. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. A man is born, he's a man of means. Then along come two, they got nothing but the genes. But they got different strokes it takes, different strokes it takes, different strokes to move the world. Everybody's got a special kind of story. Everybody finds a way to shine. Hallo, mein Name ist David Welt, ich bin your doctor today. What is your name? Ich heiße Karsten. Karsten und Karsten, Sie waren Flottnamen. So, Karsten, fühlen Sie gut today? Jeg føler meg ikke helt bra. Aha, lass mich check you. Ah, sowas hast wie hier. Aus bei mit das Zeug und so! Nein, ich tulle. Ich tulle. Ja. Die Puls, ja. Die Pulsieren, ja, du bist krank, was? Ja, die Brüste, vielen Dank, ja. Ja. Ich will go back to the office with some results. Okay. Ja. Ja, ich schon. Dankeschön. So, Karsten. Ich habe die Resultate hier. Ich beklage, du hast AIDS! Nein, ich tulle. Du hast HIV. Unschuld. Entschuldigung. Å, se Karsten, ny blazer. Å, hellige kjøttfløyte. Ja, den bare til 2000 kroner. Tuller du med meg? Nei, men kjorten min var veldig fin i dag. Tusen takk. Men nå kom jeg på at jeg måtte hente posten. Må du det? Tore! Hva er det du driver med, Karsten? Jeg danser. Jeg driver. Nei, Tore. Hva det, Karsten? Jeg orker ikke. Hvorfor det? Jeg ikke i humøret. Ja, du det. Men jeg ikke det i dag. Ok. Åh, posten.
Karsten? Kom hit litt. Jeg er opptatt. Karsten, kom ned hit. Hva det, Tori? Jeg kommer nå. Hva det her for noe, Karsten? Du har sjekket posten. Du har fin. Tore, det noe jeg må fortelle deg. Jeg har vært i utro. Utro? Er du liberal, din jævel? Føl som om du har styrt meg, Tore. Jeg har ikke fått ha mine egne meninger. Ja, Karsten, da kan du gå da, med den løse kaviarstjerna di. Da får vel en lerkefugl din fly av sted. Da vil jeg Iver komme og hente sakene mine. Ja, gå du. Yeah, yeah. Illy, and fizzle on the track. Friday flips number 7, give me shelter, rolling stones. In phases, yeah, yeah, I ask that you action. So, hast du Firenschlagen? Hallo, mein Name ist David Walsh. Ni blir så. Han dro nettopp. Vet du, han dro nettopp. Nei! Au! Action! Nei, ikke action! Jeg har action nå. Jeg tror det er bra. Han dro nettopp. Hva det der for noe musikk? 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 Hva er det da, Iver? Jeg er Iver, kom og